Ja, hei. Vi skal nå ta en titt på en ny rapport i HRM Analytics. Den heter Prognose for antall årsverk, og dere vil finne den i menyen på venstre side når dere skal velge den. Her har vi da basert rapporten på stillingsprosent, det vil si dette er avtalte årsverk utifra hva som er registrert på person. Det er altså ikke faktisk gjennomførte årsverk, hvis det skulle være avvik i forhold til stillingsprosent. Vi har da splittet dette på avlønningstype, altså om det er fastlønte eller timelønte. Det har dere i den kolonnen avlønningstype. I tillegg kommer det to kolonner ute til høyre som viser årsverk for henholdsvis timelønn og for fastlønn. Og så en kolonne som du har avtalt årsverk som viser for alle sammen. I tillegg kan vi også splitte denne på virksomhet. Hvis vi så går på statistikk for prognoseårsverk, så får vi opp fordeling på kjønn og også på virksomheter. Hvis vi her klikker på for eksempel kvinne, antall kvinnelige ansatte, så vil den grafen nedenfor bli oppdatert utifra den. Det samme vil da gjelde på den for avtalt årsverk etter virksomhet. Da ser man hvilke ansatte som er i hver enkelt virksomhet under enhet. Så har vi til slutt også estimert årsverk ved fulltidsansatt. Vi viser da her hvis alle ansatte hadde jobbet 100%, så ville det da vært 22 årsverk, mens da prognosen ute fra stillingsprosenten nå er på 19,9. Mens da det gir et avvik på 2,1. Så viser vi det samme i en graf.